Jeg tenker betydningen av et sånt nettkurs kan være veldig viktig for kommunene. Et nytt e-læringskurs som skal bidra til å øke kompetansen i tjenestene til personer med behov for habilitering ble lansert torsdag 29. september. Kurset Kunnskapsbasert habilitering i kommunen skal være med på å imøtekomme noe av det etterspurte kompetansebehovet. Kurset er gratis og er utviklet ved NTNU i samarbeid med kommunene Trondheim, Orkland, Volda og Snåsa. Det retter seg spesielt mot ufaglærte og dem uten formell utdanning i tjenestene. Hverdagen er travlen. Det å gjøre ting innimellom er nødvendig. Det å få en felles faglig forståelse og faglig plattform på tvers av sektorer, på tvers av yrkesgrupper, på tvers av utdanninger, kjempeviktig for de familiene som skal ha koordinerte tjenester fra veldig mange mennesker og over veldig lang tid. Men det er jo i kommunen at de som har behov for habilitering bor. Det er der de har sine liv. Da tenkte vi at det er nok også behov for å øke kompetansen her. Og det vil også være fint for spesialisthelsetjenesten å bidra da og kjente det her kurset. Nei, jeg tenker at dette kurset her er utrolig viktig, altså både for den enkelte yrkesutøver. Altså samme hva kompetanse du har med deg, om du er nyutdannet eller er ufaglært, eller om du har jobbet i mange år. Det tenker jeg at dette kurset her vil være med å bygge opp under den kunnskapen den enkelte allerede har, eller til og med gi ny kunnskap.